Hallo sammen, og velkommen til tredje del av min ikonønskeliste. I dag så kommer jeg til å vise hvem jeg vil ha som ikon fra plass nummer 20 til plass nummer 30. Og det vil da si at neste episode, det er da siste del. I denne episoden også, skriv hvilke av ikonene dere ser i dag som dere vil helst ha på FIFA 19. Dere kan også kommentere forslag til andre rangeringer eller andre ting som dere lurer på rundt disse ikonene jeg skal vise dere. Vi starter i hvert fall med bokstaven L, og her har vi da en tysk legende som nylig la opp, nemlig Philipp Lahm. En tysk mester som har vunnet utrolig mye gjennom tida. Spilte for Bayern München egentlig hele karrieren, bortsett fra et lite lån til Stuttgart. Startet som en høyrebekk, ble til en CDM, og det var her han ble sett på som best i sin karriere da han var under Guardiola. Og på slutten av karrieren ble han en høyrebekk igjen. Så det vil da si at han her kan spille flere steder. En rutinert og komplett spiller som har en fantastisk spillerforståelse, teknikk og også en fysikk, selv om han ikke er så veldig høy. Han har også blitt kåret til FIFA Team of Season og har vunnet egentlig. Ja, altså han har vunnet nesten alt det går an å vinne. Dette her var da fra starten et talent, og har også spilt for alle U-lagene til Tyskland. Og så har han også spilt 110 kamper for det tyske landslaget. Når det gjelder klubblag, det lille utlånet og Bayern München, så har han spilt over 440 kamper. Og så har han da skåret noen mål også. Det er da ingen tvil om at denne her karrieren har vært vellykka, og kortet hans ser helt magisk ut. En spiller jeg helt klart vil teste på FIFA 19. Vi går videre til en engelske mann, en Chelsea-legende, nemlig Frank Lampard. Men vi må alle huske at han spilte faktisk 150 kamper for West Ham før han gikk til Chelsea. Dette her var da en midtbanegeneral som startet som offensiv midtbane og var veldig god der. Spilte som sentral midtbane mot slutten av karrieren for Manchester City og har hatt en veldig, veldig fin karriere. Og også vært veldig god i Champions League for Chelsea og har avgjort mye. For Chelsea spilte han faktisk 429 kamper og skårte over 100 mål, noe som er veldig bra. Han har også hele tiden vært en sentral brikke for det engelske landslaget. Uheldigvis så har ikke England gjort det så bra, men han har også over 100 kamper for de. For to år siden endte han da karrieren i New York City, og nå er han av trener for Derby County. Claude Makélélé er en spiller vi alle vil ha på FIFA. Altså, se statsa. De ser helt ekstreme ut. Og sånn var han også virkeligheten. Alle ville ha han. Startet karrieren i Frankrike for Nantes. Gikk over til Marseille før han gikk over til Spania og Celta Vigo. Og så fortsatte han karrieren i Real Madrid før han gikk til England og Chelsea. Og avsluttet da karrieren med nesten 100 kamper for Paris Saint-Germain. Dette her beistet kombinerte alle defensive styrker i tillegg til en ganske god teknikk. Han var også ganske rask og lignet på den ultimate komplette spilleren vi alle vil ha på FIFA. Og til sammen i karrieren så skal jeg bare si det. Han har spilt hele 600 kamper, og nå så er han da trener for UPN, og har også vært assistenttrener for blant annet PSG. Han har også vært med på å vinne veldig mye, både i Frankrike, i Spania, og i England så har han vunnet trofeer i tillegg til Champions League for Real Madrid. Så går vi da videre til en av de mest suksessfulle tyskerne, nemlig Gerd Müller. Han har spilt for Bayern München siden 1964, og her så har han da spilt over 400 kamper, og han har også skårt 400 mål for klubben, noe som er helt utrolig. Dette her er en målmaskin som faktisk har ett mål i gjennomsnitt, og mer enn det for Vest-Tyskland. 68 mål på 62 kamper, og er da på tredjeplass i mest skårende spillere i VM med 14 mål. Og her er det bare Ronaldo Lima og Klose som har flere, og snart så kan han bli passert av for eksempel Kylian Mbappé. Ja, Frankrike må først lære å spille litt mer offensivt og ikke bare parkere bussen. Men foreløpig så holder Müller denne plassen. Skal det også sies at han og Vest-Tyskland vant VM i 1974, der han skårte ett mål mot Johan Cruyffs Nederland og avgjorde finalen. Og dette her var også på hjemmebane. Neste spiller er da den tjekkiske stjerna Nedved. Spilte først i to ulike klubber i Praha før han gikk over til Lazio og spilte over 130 kamper. Og etter det så plukket Juventus han opp og betalte ganske så mye,
Og her gjorde han bra og spilte over 240 kamper. Etter det la han opp, men han gjorde faktisk comeback og spilte på FK Skalla før han hadde lagt opp igjen da. Denne spilleren kombinerte teknikk med fart, med skudd, med passninger, og så han hadde egentlig ganske greit fysikk også. Og kortet her, altså hvis vi bruker det på en offensiv midtbane, så uff, vi kommer til å produsere ganske mange sjanser for å si det sånn. Så går vi da over til nederlenderen Ruud van Nistelrooy, som er mest kjent for å ha stått for ekstremt mange mål i Manchester United, men startet i andre divisjon i en nederlandsk klubb. Videre plukket Heerenveen han opp, og Heerenveen det er en klubb som er mest kjent for å utvikle ekstremt mange gode spillere, og det er et akademi som også funket for Nistelrooy. Videre spilte han 60 kamper for PSV før han skulle egentlig over til United, men fikk en kneskade. Da gikk da egentlig overgangen i vasken, men etter ett års tid. Videre gikk han over til Manchester United likevel, og spilte 150 kamper og skårte 100 mål for klubben. Og dette her var da en målmaskin, og derfor plukket Real Madrid han opp. I Real Madrid spilte han 4 år før han endte karrieren i Hamburger og gikk tilbake til Spania og for Malaga. Han har også spilt 70 kamper for det nederlandske landslaget i gullperioden og skåret 35 mål. Og nå er han da juniortrener for klubben PSV i Nederland. Dette her var da også en komplett spiss, og jeg gleder meg sånn til å teste skuddet, altså han kan skyte overalt. Så please, jeg legger han til i FIFA 19. Please, ja takk. Så går vi da over til en italiensk legende ingen hater, selv om han spilte for egentlig alle rivalene i Italia, så er det ingen som hater Pirlo. Spilte da først i Inter, ble benka, gikk over til Milan, gjorde det enda bedre, ble sett på som et ung talent og gjorde det sånn... Altså han gjorde det veldig bra. Her viste han hva han var laget for og kombinerte sin enorme teknikk med passninger i verdensklasse som ingen andre har sett før, og det er en grunn til at passningene står over 90-tallet. Altså dette her var en spiller som var komplett når det gjelder passninger, frispark, innlegg, corner, alt mulig. Så gikk han da over til Juventus og spilte over 100 kamper her også, og så endte han karrieren i USA og New York City sammen med David Villa. Skal sies at han også har gjort mye merkbart for landslaget, spilte da over 100 kamper for Italia, og er kjent for både frisparkmål og en panenka mot Joe Hart. Pirlo er virkelig en fotballagende som vi alle vil ha tilbake i spillet. Vi går da videre til en ny spiller på bokstaven P, og vi må langt tilbake til tid, fordi at Puskas han spilte for veldig, veldig lenge siden. Vi har sikkert alle hørt om Puskas-prisen, og det dreier seg om mål. Og det er akkurat denne spilleren sto for. Kanskje tidenes beste spiller for Bulgaria, og spilte over 350 kamper for Budapest, og skårte egentlig like mange mål. I 1958 gikk han over til Real Madrid, og sto for veldig, veldig mange mål her også. Han spilte også 85 kamper, og skårte nesten like mange mål, 84 mål for landslaget til Bulgaria. Men akkurat som Di Stefano, han her spilte også noen få kamper for Spania, noe som helt klart ikke går han nå. Men Puskas, han gjorde det. Så går vi da videre til Raul Gonzalez, og han her spilte ekstremt mange kamper for Real Madrid. Dette var en ekstremt smart spiss, var ikke den raskeste, han hadde fortsatt litt fart, men han hadde også teknikk, han hadde passninger, han hadde spilleforståelse, og derfor så gjorde det så bra. Han har som sagt over 500 kamper for Real Madrid, og har skårt over 200 mål for klubben. Deretter, på slutten av karrieren, så gikk han først over til Schalke i 2010, og så gikk han da over til Al-Sadd, før han slutta da av karrieren i New York Cosmos. Han har også vært med på alle U-lagene til Spania, og har spilt over 100 kamper for A-laget. Men Raul er faktisk ikke bare utviklet i Real Madrid Akademi. Han spilte faktisk også for Atletico Madrid, før han signerte for Real Madrid sitt C-lag. Og med en gang så gikk han da bare opp på nivået, fordi han var... Han var god. Vi snakker om Champions League, og han her spilleren har faktisk vunnet 3 Champions League for Real Madrid. Og da er nesten bare å legge han til i ei. Deretter har vi siste spiller for episoden, nemlig brasilianske Rivaldo. Mest kjent for karrieren i Barcelona, men startet i Brasil. Etter Brasil-perioden så gikk han over til Spania, men ikke for Barcelona. Han signerte for Deportivo La Coruña. 1997 så gikk han over til Barcelona, og spilte der fram til
2002, der han skårte 86 mål på 150 kamper. Så ble Van Gaal trener for klubben, og det betydde at han ville ha mer defensivt arbeid. Han ville egentlig bare kose seg offensivt, så han ble puttet på kant, og der ville han ikke spille, så derfor gikk han over til AC Milan. Og videre har han da spilt en del i Hellas, blant annet for Olympiakos. Så la han opp, men denne karen her elsker å spille fotball, så han kom tilbake. Og du vet aldri at, om man gjør et comeback igjen. Så yes, folkens, det var alle spillerne for dagens episode. Dette her var tredje del av min Icon-ønskeliste. Vi ses i siste del, der vi tar for oss plass nummer 31 til plass nummer 40. Alfabetisk rekkefølge altså. Så det er bare å glede seg. Skriv en kommentar om hvilken spiller i dagens episode dere helst vil se på FIFA 19. Ellers håper jeg bare dere likte episoden. Legg en like, kommenter og snakke senere. Ha det bra.